dødt par ut. En som dere som har hørt Herr Petters lovsang i domkirka, både kjenner igjen. En duett som handler om kjærlighet til den man er aller mest glad.
mannskorene som nesten ingen andre kan synge på den måten som mannskor, nemlig Shanty. Det hører liksom hjemme, og det en mannskultur som vi synger om, og vi må kle oss litt om det. In Boston, New York, and Buffalo, 500 brave Americans so waiting for to go singing. Blow your wings in the morning, blow your wings, hi-ho. Pull away your running gear and blow your wings, hi-ho. They send you to New Bedford, a famous whaling boat, and give you to some land sharks to go and pick you out singing. Ships are running in and out, and say you'll take 500 spur before you're 6 months out. Singing, blow your wings in the morning, blow your wings, hi-ho. All the way you're running here, and blow your wings, hi-ho. And now we're running out to see the wind comes out to blow. One how the watch she sing on deck, the other up below. Singing, blow your wings in the morning. Quarterdeck is squinting at the sails, when up above the lookout sights a mighty school of whales. Singing, blow your wings in the morning, blow your wings, hi-ho. All the way you're running here and blow your wings, hi-ho. Then lower down the boats, my boats, and after him will prowl. But if you get to the nearest bloke, he'll take you to the devil. Singing, blow your wings in the morning. We'll tow him alongside, then over with your blubber hooks and rub him off his side. Singing, blow your wings in the morning, blow your wings, hi-ho. All the way you're running here and blow your wings, hi-ho. When we get some more shipmate fast and we get through our sailing, they'll bring us around the pass and down this blubber swaying. Singing, blow your wings in the morning. Som vi har gjort også her, og som noen av dere sikkert har hørt, er det som heter Det gode landet. Der er det også en shanty. Der er det en sjefsfiske som heter Peter, og han er da med å synge. Og hvem skulle ellers gjøre det hvis ikke han Kristian skulle gjøre det, som har vært med på dette mange ganger. Vær så god. Fisket og åpte fengstrand, så ble jeg en disippel som fisket folk på land. Mitt liv ble helt forandret ved ordet som han ga. Jeg skulle fiske mennesker på alle verdens land. Du selger av,
Thank you.
slutten av vår gange. Heldigvis har vi gode stoler i kirken nå for tiden. Så det kjennes kanskje ikke så ille å sette halvannen time. Jeg håper de har gått fint. Og vi har vært innom ting som du har tenkt på mange ganger. Kanskje det lærer oss å si takk for alle de gode minnene man har med hverandre. Og kjenne at det å være med og skape smil i lokalmiljøet og til hverandre, det en viktig del av livet. Det kommer ikke gratis, og glede, det får man aldri for mye av. Skal dere få litt mer glede for dere går? Og det sånn at vi mannfolk, vi jo enkelt skrudd sammen, på den måten at det ei dame til stede, så smiler vi enda bredere enn det skjer. Hvis vi ikke til stede, så tenker vi noe. Så når man står over på kvelden, så setter de og sang, og så renner tårene fordi de er symponert over sin egen sang. Og så det jo som regel damer de sangene. Og da skal vi slutte med før vi la med ut av ansikt. Vänner långsamt förpärar.